Hei, og velkommen til TVH Junior. I dag er vi på Vikingfestivalen, og her er det masse kule ting som skjer. Så la oss gå og se på noen av de kule tingene som skjer. Her har vi en ekte vikinghest. Hva er dette her? Denne her er noen ringbrynje, så er det å lage av masse metallringer, satt sammen til en stor rustning da. Hva er dette her? Og dette er akkurat det samme, bare det er laget av skinn. For folk som ikke hadde råd til dette her. Så ofte rikere vikinger hadde mange ringbrynjer. Mens de fattigere måtte bruke skinn. Det er ikke like god til beskyttelse, for å si det sånt. Hvordan går det her på Vikingfestivalen? Jo, jeg hadde kjøpt to haner for noen vekker siden, måneder siden. Og den ene, den drev og gol klokka 3 om morgenen og 4 om morgenen rundt, alt for tidlig. Så til slutt ble jeg lei, og da tok jeg og fant økse, og så la jeg den på stabben, og så kappa jeg hva den. Og da fant jeg ut at jeg kunne lage suppa til dem. Så den andre hanen har jeg hatt nå i 3-4 veker, og drev og fôret og fôret. Ikke fått et eneste egg, så da gikk den hanen også på hoggestabben. Hva holder du på med? Nei, jeg sitter og lærer ungene å lage seljefløyter. Det er jo en vikingfestival dette her, og da prøver jeg å lære ungene det som jeg tror alle vikingunger, i alle fall alle gutter, lærte. Det var å bruke en kniv. Og dette er en vikingkniv, men de må jo bruke vanlige kniver, da, for man har ikke så mange av disse vikingknivene. Og da lager jeg seljefløyter. Det vet vi ikke om de lagde i vikingtiden, for vi har ikke funnet fløyter fra vikingtiden, men jeg er helt sikker på at de lagde fløyter. For de er lett å lage, og vi vet at de lagde fløyter i tre, for det har de funnet. Så jeg har vært hentet en gru med sånne små emner, og her har jeg lagt en ren gutt som jeg lovde skulle lage fløyter til. Det er kanskje lyd inne. Det er ikke alltid så mye lyd. Det er veldig spennende, for noen er det fine lydige, og noen er det bare litt lydige, slik som denne. Og noen ganger er det ikke lyd i det hele tatt. Og jeg vet jo ikke hvorfor, men det har litt med flaks å gjøre det der. Det var det vi hadde for i dag. Men nå må vi skynde oss, for nå kommer Tor og tar oss. Ha det!